Sånn, velkommen til forelesning i IB 115 serverdrift. Så i dag skal vi gjenta det lille vi sa om HTTP i forrige uke. Og så skal vi kose oss med Apache. Det jeg oppdaget er at jeg har jo tjuvstartet for dere. Det var jo ikke meningen. Men Apache er jo installert på alle serverne, og det er jo skikkelig irriterende. Jeg skal i hvert fall prøve en tilfeldig utvalgte nummer nå her. LPC137, aner ikke hvem av dere det er. Yay. Så alle serverne har allerede Apache installert, fordi at når jeg satt opp denne greiene, så bare sklei det inn. Det vi skal gjøre er å konfigurere Apache. Men siden Apache er installert, så kommer vi til å installere noe annet i dag, bare sånn så dere blir vant til apt. For det må vi bli. Jobber vi på Debian eller Ubuntu, så må vi kjenne apt, eller apt-get, som det gjerne kalles. Men jeg tror jeg gjør som jeg lovte. Tar en kjapp repetisjon på HTTP, og så setter jeg meg litt ned med tastaturet, og så tar vi Apache-konfigurasjon litt sånn detaljert etter pausen. Det er ikke noe sånn her veldig strikt plan i dag, men jeg har sett at jeg har kommet til mål tidligere år, så jeg gjør det sikkert den gangen her også. Det er for en masse spennende å prate om. Den her så dere sist, og vi diskuterte begrepen HTTP, og det var jo ikke så vanskelig, det er bare hva det står for, Hypertext Transport Protocol, og så var det den URL-en, Uniform Resource Locator, og vi diskuterte hvilke deler den består av. Det håper jeg sitter sånn noenlunde. Og så sa vi at HTTP det var lett, for det var en request on response, og en sånn tjener, eller klient-tjener-protokoll. Så klienten kjenner en request, sender en request og får en respons tilbake. Og det som vi bare tar en liten sjekk på nå, da, før vi avslører fasiten, det er hva er de tre vanligste request-metodene. Stig på. Så når en klient spør en tjener med protokollen HTTP, så sendes det med en metode. Ja, hva sa du? Du sa post, og du sa get. Og de to er de aller, aller mest vanlige, fordi at det er de som faktisk henter nettsidene. Men så har vi en til. Husker du det nå, kanskje? Det er en til som vi bruker for å redusere trafikken. For get og post, de henter alltid hele nettsider. Veldig bra. Notater er også lov. Det er ikke forbudt. Head. Det er derfor venter jeg at dere kan, altså. Ikke fordi at jeg på nødvendigvis på eksamen driver og spør om det, men fordi at det er sånn nettet er bygd opp, det er det som er litt som dynamikken, det er litt som å svinge med ratt og gire på en bil. Det der skal være på plass. Og så husker dere at det var putt og delete, som vi ikke bruker lenger, for det er usikkert. Og så var det vel litt connection der, og så var det trace og sånne ting, men det er ikke de vi er ute etter. Det er de her tre. Post, get og head. Husker dere forskjellen mellom post og get? Hvorfor har vi to? Det er i hvert fall to grunner til det. Ja, jo, du er selvfølgelig inne på noe, men ok, hvis vi har en get-forespørsel, så sender vi en URL, rett og slett, og kanskje med noen spørrestreng, men meldingskroppen er tom når vi sender forespørselen, eller requesten. Så det betyr at get kan ikke brukes til å laste opp dokumenter, svare på spørreskjema og sånne ting, hvis det er så stort at ikke det går i URL-en. Så en get-forespørsel sender all informasjonen sin i URL-en, ingenting i kroppen. Så det betyr at vi bruker post hver gang vi skal opprette noe, fordi at når vi oppretter noe så er det som regel litt større mengder data. Og det andre var at get skulle ha den egenskapen at den aldri skulle endre tilstand på serveren. Det skulle ikke være lov å slette eller opprette ting ved å sende en get-forespørsel. Det skal vi bruke post til. Så det er liksom de to tingene. At post tar data i kroppen, sånn så det blir du kan sende med
digre bilder. Vet dere, kan laste opp masse. Ja, vi laster opp filmer på YouTube for pokker. Og det sendes som flere og flere post-forespørsler på rekke og rad. Ikke én da. Sender du én gigabyte forespørsel til en server, som bare én diger sending, så stopper det opp. Så det deles opp, og det er hvis dere ser litt på, hvis dere slår på utviklerpanelet mens dere prøver å laste opp en ting på YouTube, og så går dere inn på det vinduet som heter Ajax eller XOR, eller hva det står for, så vil dere se at det kommer gjentatte forespørsler, så de sender da filmen opp som chunks. Og det gjør også at de kan, de vet hvor langt de har kommet, så hvis det blir avbrutt, så vil de fortsette på samme plass. Og det er masse sånne fine ting. Men uansett, post for å laste opp ting, og get har ikke lov til å endre ting. Get henter bare. Det kan kjøre spørringer og så videre, men du sletter ikke ting, du lager ikke ting. Så husker vi at, vi pratet veldig lite om det, vi kommer for så vidt tilbake til det, men hvis du skal vise bilder og sånne ting på en nettside, og det liker vi jo nå til dags, det var ikke så nøye i starten, da var det tekst som var greia, så må vi bruke den her MIME-utvidelsen, som forteller deg hva det er. Så den vanlige content type, det er tekst-html, for eksempel. Eller tekst-plain, hvis det er bare tekst. Men her får du, med MIME, så får du image-gif, eller image-png, eller whatever dere trenger. Ja. Nå har vi på en måte sagt det vi sa sist. Tror ikke det er noe mer spesielt å gjenta. Jo! Jo, vi må prøve her også. Det gikk så bra i sted. Når du får et svar, når du får en respons fra serveren, så inneholder den responsen selvfølgelig nettsiden du skal vise, eller bildet du ba om, eller JavaScript-filer, eller CSS-filer du ba om. Men det viktigste der er selvfølgelig statusen på svaret. Så består det av en statuskode, og da hadde vi, så intervallene går fra her, 100, ja, ok, så vi har 100 øverst, veldig bra, 500 nederst, ok, så da har vi selvfølgelig 200 imellom, 300, 400, er det noen som husker hva 100 var? Ja, det bruker vi så sjeldent at til og med jeg glemmer det, men jeg synes å huske at det var informasjon. 200 er jeg. Ja, suksess. At ting er i orden. Ofte så får vi bare 200. Vi bruker ikke de andre kodene så mye. Jeg nevnte vel så vidt at 204 var litt kult en periode for å angi at alt var ok, men det fantes ikke noe innhold. No content står det for. 300 er? Hæ? Ja, videresending. Og da kan det poeng, der er det egentlig to typer vi skiller mellom. En som er midlertidig, og en som er permanent. Og så vil dere, hvis dere setter dere inn i det der, så vil dere se at de har rotet litt med koden underveis, og de har opprettet en ny en på 307. Men forskjellen der er egentlig, er det permanent eller midlertidig? Permanent er når du har flyttet nettstedet til et nytt domene, for eksempel. Eller du har byttet publiseringsløsning, sånn som alle URL-ene du hadde fra før ble ødelagt. Dere har opplevd det der. Ja. Grunnen til at vi ikke opplever det så ofte lenger er at Google oppdaterer indeksen sin et par ganger i døgnet for et veldig bra nettsted, sånn som Dagblad, så er det inne hvert kvarter eller hvert tiende minutt. Men for 5 år siden så kunne det kanskje gå en uke mellom hver gang et nettsted ble indeksert på nytt. Og den uka da, fra du hadde endret struktur, så visste ikke Google om de nye URL-ene dine. Da kunne du faktisk da komme til en feil adresse. Og da var videresending veldig viktig. Nå er det kanskje ikke så viktig lenger, for vi går alle sammen til Google, og Google er helt oppdatert. Ja, men det er i hvert fall noe vi liker å gjøre. 400 og 500, ja. Ja, supert. Takk for det. Så 400, det er noe vi har dritt i oss ut. 500 er noe serveren har dritt i seg ut. Ok, dritt i seg ut. Det er ikke alltid det er vår feil, ikke sant? Vi klikker på en lenke som vi har funnet et sted, og så finner vi ikke ressursen, fordi at siden har flyttet adresse, for eksempel. Og det er på en måte ikke vår feil, men poenget er at i forhold til protokollen, så er det klienten, nettleseren, som har gjort feilen, mens 500, da er det serveren som har gjort feilen. Og den vanligste feilen her er når vi har konfigurert Apache-feil. Det er av og til overbelastning og sånne ting også.
Så fint da. Hvis vi blir enda flinkere, så lærer vi oss hvordan en sånn her request-linje ser ut. Altså den første linjen av requesten. Kanskje vi klarer det også. Og kanskje vi klarer å lære oss hvordan responsen ser ut. Og hvis ikke vi husker det, så vet vi at du kan slå opp i en standard. Bla, bla, bla. Vi husker den her generiske meldingstypen. Det betyr bare at den her er for både request og response. Og det blir alltid en startlinje, og så en hel haug med headere. Og så husker vi at det var en blank linje, og så kom kroppen. Og så var den ferdig. Og det som er spennende er selvfølgelig da den der request-linja. Og så står det statuslinje der. Statuslinje er på en måte responslinje. Så noen ganger så sier jeg responslinje, og noen ganger så sier jeg statuslinje. Hodefelt finnes det masse av. Og så finnes det noen headere som er spesifikt for respons, og noen som er spesifikt for request. Og så husker dere den der x-bindestrek som lar oss legge til fritt det vi vil. Som er praktisk. Så her nede har vi altså en request line. Metode. Ja, det er get, post eller head. Og så kommer et mellomrom. Så kommer URL-en, men uten domenenavn. Altså det er den lokale adressen på den serveren du er ute etter. Men mellomrom igjen, og så versjonen, og så et linjeskift. Det er ikke kjempevanskelig, men det er klart det er litt sånn teknisk. Vi skal gjøre det nå med et bittelitt øyeblikk, bare for moro. I hvert fall for min underholdning da, så får dere gjespe. Status. Noen gang får vi med versjonen da. Og den versjonen der, den matcher jo som regel den versjonen som du har sendt her. Men man kan se for seg tilfeller hvor de ikke gjorde det. Hvor det var en server som forsto både versjon 1.0 og 1.1, men insisterte på å svare i versjon 1.0 av en eller annen grunn. Ikke veldig sannsynlig. Statuskoden, og så en vennlig liten melding. Så her vil det typisk da være 404, og så står det not found. Og den er typisk ikke oversatt da. Men det har dere vel lagt merke til, og det sa jeg vel sist også, at når dere får opp en sånn 404-side, eller en feilside, så kan den av og til være veldig kjedelig. Bare not found. Vi har vel et eksempel her. Det er vel ingen som har opprettet siden whatever.html enda på den serveren. Jeg til og med skrev feil, så ble det enda mer usannsynlig at de hadde den whatever.html. Men det der er en klassisk Apache standard 404-side. Og det vi alle først legger merke til er at den er utrolig kjip. Den er dritkjip. Så du kommer inn på et fancy nettsted, alt er perfekt, og det er up to date, og designeren har gått bananas. Og så er det en bruker som skriver feil, og så ser du det der. Heldigvis er det lett å overstyre det. Poenget er at kroppen her, den blir tolket. Altså. Så den bestemmer vi. Hvilken HTML-kode som skal vises for en not found-side, er det vi som styrer. Eller serveren, da, for å være presis. Så vi trenger ikke ha den kjipe Apache-siden. Det er bare Apache som er satt opp som standard. Så det der er jo mye moro, egentlig, da, å gå rundt på forskjellige nettsteder og sjekke hvor kreative designerne og utviklerne har vært. Og det der er det, ja, hvis dere googler litt, så vil dere oppdage at det er sånne konkurranser årlig om de beste 404-sidene. Og da går det selvfølgelig mest på humor, av og til så går det også på utseende. Det har vi vært innom, og det var det vi hadde. Jeg skal sette meg ned litt, og så skal jeg kjøre telnet. Husker dere at vi så på utviklerverktøyet sist, hvor vi så på en forespørsel? Nå skal vi gjøre det en gang til enda mer nørdete. Men det kan være nyttig for det. Bare passe på klokka. Ja, det går fint her. Telnet. Så det er altså et verktøy som kobler deg direkte til en server. Skal vi ta hjemmesiden til Universitetet i Bergen? Det gjorde jeg i fjor. Telnet skjønner egentlig ikke navn. Men det den gjør er at den bruker DNS til å bytte ut domenenavnet med en IP-adresse. Og så kan jeg si hvilken protokoll jeg skal bruke.
Her kunne jeg i prinsippet ha skrevet inn protokollnummeret og også IP-adressa i stedet for. Sånn. Og da er vi i gang da. Nå venter serveren på at vi skal gjøre noe. Venter vi for lenge, så disconnecter den. Head. Hva vil vi ha? Root. Hvilken versjon kjører vi da? 1.1. Så hva ber vi om nå? Vi ber om headerne for dokumentet på rota. Og så husker dere at jeg sa at vi må oppgi host. Fordi at den serveren der har helt sikkert flere domener som den har. Og så får vi tilbake. Se her da. Hohoi! Det der, den første linja, det er statuslinja. Eller request, nei, response line, men det heter statuslinja. Og den svarer tilbake, vi kjører versjon 1.1. Det her var 200. Ok, så sier den fra at den her kjører Nginx, som er en immer kul webserver. Den er raskere enn Apache, men litt mindre kjent. Men jeg har troa på at den kanskje kommer til å bli større og større. Så sier den fra at det vi prøver å hente nå, det er HTML, sendt i UTF-8. Det her er drevet av PHP. Ok, og så legg merke til at det står en X foran. Så det betyr at det er ekstra headere som ikke er med i standarden, men som man har lov til å ha med. Så står det noe om at det er Drupal cache, som betyr at den kanskje ikke traff cachen for Drupal. Og her nede står det X-generator. Åja, så hjemmesiden til UiB, den er drevet av Drupal, for de som bryr seg om sånne ting. Det synes jeg er kult da. Og så ser dere her nede forresten at jeg holdt på så lenge nå at connection ble slått av. Her kunne jeg kjørt en ny forespørsel på den samme forbindelsen. Det er derfor det står connection keep alive der oppe. Men ikke uendelig lenge, så dropper den ned. Står det noe mer? Ja, det står noe om når den var sist endret. Og det betyr at hvis last modify er den samme som jeg har lagret lokalt på i nettleseren min, så her trenger jeg ikke hente dokumentet på nytt, da kan jeg bruke min lokale kopi. Det er derfor vi har den head, for da kan vi sjekke. Er det noe nyere der? Nei, da bruker jeg det jeg har lokalt. Og det er derfor av og til når dere sitter på maskinen deres at ting går jævlig fort. Det er fordi at da har ikke nettleseren din vært ute og spurt serveren om noe som helst, bortsett fra datoen. Fått svaret tilbake, og så tar den alt det som ligger på din egen disk. Og da tar det 10 millisekunder å vise en nettside. Skal du ta lasten en hele nettsider, så går det, tikker det gjerne et sekund eller to. Og så ser vi noe artig her nede, de som blir enda mer nødvendige. Via, aha, de bruker Varnish de her. Varnish er en server som står foran Nginx, altså foran HTTP-serveren igjen, som driver med caching, som gjør at ting går enda fortere. Og Varnish er dritkult, og så er det et norsk produkt. Det er nesten helt utrolig. Men det er laget i Oslo, av noen gutter der nede. Det er et litt større firma nå, så de er vel kanskje 10-15, og det er sikkert noen jenter med også. Men poenget er at det er et norsk produkt som er stort ute i verden. Ja. Og så står det Content Language, at dette er på norsk bokmål. I stedet for nynorsk. Hvis vi... Skal vi for moroskyld bare prøve å la være å si host, og se hva vi får da? Jeg har ikke testet, så jeg holder meg til head igjen. HTTP 1.1. Og da fikk jeg beskjed fra Nginx at de er så sure at hvis ikke du har med host i det hele tatt, så kan du bare pelle deg vekk. Det står bare bad request. Så de krever host. Mens Apache er som regel sånn fleksibel at den tar og viser deg default-hosten. Skal vi provosere frem en notfound i tillegg? Og da ber jeg jo om vanlig whatever HTML. Det er veldig sjeldent den filen finnes. Av og til så er den der. Men host uib.no Not found. Ja, supert. Da har vi fått illustrert det. Og så skal jeg ta den siste tingen med at Telnet her oppe, den altså når vi oppgir host og skriver UiB, så er det helt nødvendig, fordi at den der informasjonen her
den blir ikke sendt til serveren. Så hvis vi tar dig, som sikkert er her, ja, supert. Dig www.uub.no pluss short. Dere kommer til å kose dere masse med dig etter hvert. Ok, det er IP-adressen. Og så er portnummeret til HTTP. Jeg sa det i sted, men vi kan jo gjenta det høyt for det. I kor, portnummer 8, ja. Det var en som sa det. Det kan alle andre si det også. Det er portnummer 8, det er kjempebra. Men det her husker vi jo ikke alltid. Men når vi er på Linux-maskiner, så ligger det en fil i konfigurasjonsmappa som heter Services, som er knallinteressant å lese. Nå skal jeg ta den opp i Vim, dere kan se på den i Nano. Og den begynner bare å liste den. De velkjente tjenestene nedover. Og da står det portnummeret, og så står det hvilken transportprotokoll som brukes i IP-stacken. Det skal vi heller ikke prate så mye om, men det er nivået under HTTP. Er det da en transmission, eller er det en... hva står U-en for der da? Det er i hvert fall en datagram-protokoll, hvor du bare sender pakken og shoot and forget. Men HTTP, da kan vi søke etter HTTP. Da får vi bekreftet. Aha, port 80. Har vi flere HTTP? Jo, vi har en med SBAC. Er det noen som vet den portnummeret da? Ja, nesten. 443. Ja, tror det. Ja, der har vi en 443. Poenget er at en del av de nummerne her kommer dere til å lære, bare fordi at det er standardting. Men ellers så slår man jo opp da. Men portnummer 80, den er bankers, den skal dere huske. Fordi at, ja, whatever. Dere skal bare lære det. Hva har vi fått da? Jo, vi har at egentlig, i sted så gjorde vi Telnet sånn. Det var det som Telnet gjorde. Den koblet seg til den IP-adressen, bare et nummer, og så en portnummer. Og da skjønner dere at når vi gjør den her head, så blir det helt essensielt å si fra hvilken server vi skal knytte oss til. Fordi at head sier bare hvilken fil på serveren vi skal ha. Den sier ikke hvilket domene vi skal hente fra. Ja. Supert. Skal vi se. Ja, vi kan... jo, vi kan dra gjennom forelesningen om Apache, og så setter jeg meg ned igjen etterpå. For jeg skal også vise dere litt om apt. Jeg skal vise dere litt om hvordan jeg kommer til å overvåke dere. Og så skal vi gjøre litt konfigurasjon live med Apache. Men vi kan godt se på det her. Når det gjelder... Jeg hørte på opptaket mitt fra i fjor, hvor jeg bare brukte mikrofonen på laptopen. Og da var det kjempehøyt her nede, og så ble det svakere og svakere når jeg gikk bort. Men sånn er det ikke i år da. Det er litt bedre. Vi skal passe veldig nøye på å bruke Debian-måten. Bare med å si det med en gang, i forhold til læreboka, så opererer læreboka med én diger fil, hvor alt sammen ligger inni. Mens Debian og de fleste andre operativsystem deler opp den fila. Så ikke bli skremt av det. Det som er fint er at hvis dere, når dere kommer på en, dere husker den her serveren som jeg tok opp. Dette er default-siden etter at du har startet opp Apache. Hvis du går på din egen server og begynner å lese, så står det faktisk her. Hei, sånn er filen organisert i Debian. Og det er ikke vanskelig, det er bare sånn det er. Ferdig. Jeg skal forklare systemet etter hvert. Men det er på en måte du får det right in your face. Du kan ikke unngå å få det med deg, egentlig da. Det er alltid noen som ikke gjør det allikevel. Ja. Apache, hvorfor gidder vi å prate om det? Altså, det er gratis liksom. Nei, det er ikke noe argument. Nei, det er fordi at det er litt varierende, men fra mellom 80% og 40% av nettsiden i verden er drevet av Apache. Her i byen er det massevis av firma som kjører på Apache. Apache kjører til og med på Windows. Og det er jo fordi at å kjøre IIS, som de har på Microsoft, det er ikke gratis det. Det kan faktisk bli ganske dyrt. Så for et firma som er ikke så veldig stort,
og som kanskje har et overskudd på 50 eller 100 000 i løpet av et år, så er lisenskostnader viktig. Og så er Apache utrolig tilpassningsdyktig. Du kan gjøre hva som helst med det. Så jeg synes det er med lett hjerte jeg prater om Apache. Selv om Nginx er også veldig spennende. Vi liker å vise tall, så vi må gjøre det nå og gå på Netcraft. Det er et firma som driver og samler masse statistikk, og så selger de det ut da. Men noe av resultatene viser de til oss. Så vi la oss prøve å se om vi finner siste gangen de sjekket statistikk. Og det var i juli. Hvis du går på første sida til Netcraft, så er det faktisk litt vanskelig å finne den rapporten. Før så var den sånn at den hadde en egen lenke i hovedmenyen, for det var veldig mange som var opptatt av hvilke servere som var brukt og sånn. Nå er det alltid bare en nyhet, så du må scrolle gjennom arkivet. Jeg har juksa og scrolla på forhånd og funnet fra juli. Som bla bla bla, så står det masse tekst. Bla bla bla, men her er den vi er ute etter. Vi ser om vi kan... Sånn. Så den blå linja, det er Apache. Så har vi Microsoft som er den røde linja. Og så har vi Nginx som er den grønne. Vi skal hoppe over de andre akkurat nå. Så ser du her på Apache at den startet i 95, og så har den ligget over 40%. Lenge, lenge, over 60 en periode. Og nå er den nede på 40% igjen. Og vi ser at i en periode så var Microsoft høyere oppe. Men den som er spennende her, det er Nginx, som var null da i 2007, og nå er snart oppe på 20%. Jeg regner med at Nginx driver og spiser av Apache-markedet da, siden begge to er åpen kildekode og gratis. Men jeg synes jo det er interessant da, at Microsoft, som på en måte dominerer verden, definitivt ikke gjør det på serversiden da. De er på ca. 30%. Når dere ser på Google og sånne ting, så er det de her tjenestene som de har, og så har vi jo selvfølgelig Amazon som driver og kjører skyløsning, så det er litt sånn sammensatt bilde. Men dere skal ikke være flau over å kunne Apache. Kan dere Apache og Nginx, så kan dere jo over 50% av markedet. Da må det være noen jobber der ute for dere. Ja, Apache kjører på hva som helst. Kjør det gjerne på Windows. Men det er typisk er å kjøre det på Linux. Jeg kan lære dere ett ord til da. LAMP. De som tar P og P til høsten, de vil også lære om det. Det kaller vi en LAMP stack. Det er en stack av programvare som du bruker for å kjøre nettsider. L-en er selvfølgelig Linux. A-en er Apache, gidder ikke skrive mer. M-en er MySQL, det er kanskje litt tidlig å plage dere med sånne. Det er altså databaseserveren. Og P-en er for P og P. Ja, prikk, prikk, prikk. Og så har du en variant av den her som starter med W, og da er det for Windows. Og så har du en variant som starter med M, og da er det for Mac. Men den opprinnelige og billigste og i mine øyne beste miljøet for å kjøre nettsider, det er LAMP-miljøet. Men Apache kjører på hva som helst. Apache har en million moduler som kan gjøre alt mellom himmel og jord. Og det er kanskje derfor folk liker å holde på med den. Så husker vi at jeg har sagt til aller første forelesning at vi skal bruke Apache 2.4. Så vi følger litt med i tida her også, det er veldig bra. Vi skulle egentlig installere med pakkeprogrammet, men det har jeg altså allerede gjort for dere i høy og hast mens jeg installerte. Vi skal prøve å starte og stoppe og laste konfigurasjonen på nytt. For sånn er de fleste servere at de starter opp, og så putrer og går de. Og hvis du endrer konfigurasjonen, så leser de ikke den på nytt. Du må fortelle dem at de skal lese den på nytt. Og det der er faktisk en veldig viktig egenskap, for hvis det var sånn at de plutselig leste konfigurasjonen på nytt, så kunne du ved et uheld endre oppførselen. Du var bare inne og så på en fil, og så la du til en bokstav, og så bare... Så serveren er stabil. Den endrer ingenting inntil du ber den om å lese inn tilstanden sin eller konfigurasjonen på nytt. Ja. Vi har allerede verifisert at i hvert fall på LPC 137 så kjører Apache. Jeg tror det gjør det på absolutt alle sammen. Og så skal vi konfigurere. Og det er en del forskjeller i forhold til 2.2. Så
Så derfor så har jeg allerede nå, hvis dere går på, ja, bare for å vise en gang til, på hjemmesiden, så har vi noe som vi kalte ressurser, og der har vi mine bokmerker. Jeg kan direkte lenka, men det er ikke nødvendig at dere husker det. Og den siste jeg la til der, det var Upgrading 2, versjon 2.4 fra 2.2. Den der kan det være greit, altså hver gang dere står i læreboka, og så er det noe som bare gir feilmelding, så kan du i hvert fall sjekke den der og se om det er forsvunnet eller endret. Og den viktigste er den her order og allow, men det skal jeg vise dere. Men det står i hvert fall på den siden. Ellers er det ikke kjempestore forskjeller. Det er bare å ta det helt med ro. Læreboka er godt brukende. Ja. Det vi sier nå, det er generelt, når du kontrollerer tjenester på Debian og egentlig alle Linux-varianter, så bruker du servicekommandoen. Det som er flott med den servicekommandoen, det er at den bryr seg ikke om hva slags system du har for å styre tjenestene. For det finnes, og det her kan, hvis du tar et Linux-administratorkurs, så vil du oppdage at det er masse valgmuligheter. Men bruker du service, så slipper du å tenke på hva som ligger under. Så det anbefaler jeg. Og det er rett og slett service, og så navnet på servicen, og så hva du skal gjøre. Så i det eksempelet her, så står det service Apache 2, og bak der så skriver du stopp, eller start, eller reload, eller status, eller whatever. For Apache så er det faktisk en egen kommando for å gjøre det samme, som heter Apache 2 control. Dette skal vi jo leke masse med, så det blir dere kjent med. Konfigurasjonen i Apache, den ligger i mappa etc Apache 2. Vi må nesten sjekke det da. Og så lurer jeg på om jeg skal hoppe til et... Jeg er kanskje ikke inne i screen enda. Nei, det var vi ikke. Ja, skal vi gå rett inn i Apache da. Apache 2. List. Irriterende. Nei, men vi kan ha det sånn. Det er greit det. Dere ser at det er bare en fil her. Ja, der og da. Port. Apache conf. Og den der Apache 2 conf, det den gjør, det er at den har noen få standardinnstillinger, og så laster den inn resten av de andre her. Ja, vi kan ta det her nå. Det går her og går fint. Så ser dere at det kommer alltid par. Det kommer en mappe som heter conf available, og en som heter conf enabled. Samme med moduler, mods available og mods enabled, og sites available og sites enabled. Grunnen til at det er satt opp sånn, det er at vi kan opprette en hel masse virtual hosts, for eksempel, altså domener i sites available, uten å aktivere de. Og så har vi en hendig kommando som faktisk aktiverer de. Samme her oppe, vi kan velge å aktivere, gjøre klart til å bruke moduler, og så slår vi det på. Altså vi kan konfigurere det og så videre, og så på et gitt tidspunkt så slår vi det på. Hvis det ikke var delt opp i to sånn, så var det sånn at alt du tuklet med, på en måte ble live samtidig. Og det der er faktisk ganske viktig når vi setter opp et nytt nettsted, så kommer vi vanligvis til å klure en del. Og da er det veldig greit å kunne ta på og av den konfigurasjonen. Og da fungerer det her på en litt sånn teknisk måte. Nå skal jeg bare si hvordan det fungerer. Og så skal vi etterpå vise at det er en kommando som gjør det for dere, så dere slipper å tenke på det. La oss se på sites available. Der er det to sites som er definert, som hver sin fil. Og alle filene må slutte med conf. Hvis de ikke slutter med conf, så blir de ikke lest. Sånn er Debian sitt oppsett. Og det er også en fin måte å ekskludere en fil på. Du kan gi den et annet navn. Men vanligvis er det ikke sånn vi gjør det. Vi bruker tom kommandoer. For de her ligger jo sites available, men de som er i bruk er de som ligger i sites enabled. Sites enabled. Jeg tror jeg må nesten gjøre sånn, ja. Så gjør vi det en gang til.
Og du ser at i den der Sites Enabled så ligger det bare én fil. 00 default conf. Og så står det en pil. Hva faen? Unnskyld. Pass på språket. Det blir tatt opp der, vet du. Så står det prikk, prikk. Og så går den til Sites Available, som er den mappa der oppe. Den pila betyr at det er en symbolsk lenke. Det betyr at det ikke er en kopi av fila, men det betyr at det er rett og slett en peker. Litt sånn som dere har shortcuts på skrivebordet på Windows. Og da er det rett og slett sånn at for å aktivere et nettsted, så oppretter du rett og slett en symbolsk lenke i den mappa. Og bang, så virker det. Så det som er poenget nå, det er at den der default SSL, som altså er HTTPS, den er ikke aktivert enda. Så la oss for moro skyld prøve å slå på den. Bare sånn at vi får litt trening. For det her er sånn som det er bygd opp. Så da skal vi gå på LPC 161 himmelløv. Og da står det nå som standard HTTP foran. Men nå hiver jeg på en S. Og da, det gikk jo ikke noe særlig bra. Enable to connect. Fordi at det domenet, SSL-domenet, er ikke slått på. Ok, la oss hoppe tilbake her. Alle kommandoene til Apache starter med A2 foran. Og så kommer det et eller annet bak. Det her er kommandoer, sånn som dere skal slippe å opprette symbolske lenker. Men det er ikke vanskelig det heller. Men uansett, A2, og så kommer det, som dere ser fra liste her, enten EN for enable, eller DIS for disable. Og så det siste ordet som kommer, det er enten modul, eller site. Ja, conf er der også, det er ikke så mye vi bruker det, men det er i hvert fall det. Akkurat nå så skal vi altså slå på HTTPS-nettstedet. A2, enable, site, enter. Og så får vi faktisk bare spørsmål om mulighetene vi har. Og da er det bare å skrive, og da er jeg litt lat, så jeg dobbeltklikker på den. Og så får vi beskjed at for at dette faktisk skal virke, så må vi kjøre service-kommandoen. Hvis ikke, så skjer det ingenting. Og da er jeg lat igjen. Og da er målet at, selvfølgelig at dette skal virke litt bedre. Det er ikke alltid det gjør det likevel. Og det kan være at for eksempel det mangler noen moduler eller sånne ting. Nå virker det jo veldig dårlig. Det ser vi jo. Vi fikk fortsatt ikke svar. Jeg hadde jo håpet at det skulle virke, da. Jeg må innrømme det. Men uansett, vi skal vise hva som har skjedd da. Hvis vi går og ser på den mappa Sites Enabled, har den endret seg? Det har den gitt. Nå har det dukt opp en fil til. Det er nok en gang en sånn symbolsk peker, og den peker til Sites Available Default SSL. Så det eneste den der A2 Enable Site gjør, er at den oppretter eller sletter sånne symbolske lenker. Men dette virker jo som svart magi. Hvorfor virker det hvis vi dytter det ned i Sites Enable, men ikke Sites Available? Det er faktisk en banal forklaring. La oss åpne Apache 2 Conf. Noen gang så står det en advarsel om at konfigurasjonen er splittet opp sånn som det her, og at de som blir lest er de som er i Mods Enabled og Conf Enabled og Sites Enabled. Ja, men hvorfor blir de lest da? Jo, fordi at vi ber om det. La oss gå til slutten av fila. Hva står det her? Include optional Sites Enabled. Include optional Conf Enabled. Det er rett og slett fordi at i konfigurasjonsfila så ber vi om å inkludere. Bare akkurat de. Så her kunne man sett for seg at hvis man ikke brydde seg om at hva som var aktivert og ikke var aktivert, så kunne man bare tatt med også de som var i available. Men det er magien. At det står faktisk i konfigurasjonsfila hvilke du skal bruke. Og det er bare de som ligger i mappene som heter enabled. Nå skal jeg ta bort den linja der. Vi kan til og med, skal vi se, bare å komme litt lenger opp på skjermen. Grep har jo dere vært borti.
Hvis dere grepper Apache 2-filer for include, altså linjer som inneholder include, så ser dere at vi har include optional mods enabled med load, og så include optional mods conf. Ja, skal vi forklare forskjellen der? Jo, vi kan godt gjøre det. Den første som er load, det laster inn modulen, mens den neste linja som er med conf, det er konfigurasjon for hver modul. Dere skjønner at det er litt dumt hvis du kommer i feil rekkefølge, hvis du prøver å konfigurere en modul som ikke finnes. Så derfor så er det skrevet sånn. Og så ser dere at vi inkluderer ports.conf, og den er ikke optional. Det betyr at den må finnes. Og så kommer de to siste som vi så på, conf-enabled og sites-enabled. Så det er ikke svart magi allikevel. Det er rett og slett noen lure linjer i konfigurasjonsfiler til Apache som sier at det er de her vi skal lese. Og så har de som på Debian funnet ut at ja, men folk er kanskje ikke ingeniører alle sammen, så hvordan skal de prøve å flytte filene mellom den mappa som heter available og den som heter enabled? Klarer de å opprette symbolske lenger? Nei, folk klarer ikke det, så derfor så har de kommandoene A2 enable og disable. Det er ikke verre enn det. Så for å bare vise en gang til, nå skal jeg ta uten. Det der er de som er slått på. Nå tar jeg ikke med minus L, så nå ser vi ikke at det er symboliske lenker. Hvis jeg slår av den der SSL-greia, som allikevel ikke funket for oss, til min store skuffelse, så er det altså A2, disable site. Og hvis du husker navnet på de der, det er bare navnet på filene minus conf, så kunne du ha skrevet det rett inn. Men nå husk, skal vi se, der. Og så skal vi ta, nå kan jeg jo service Apache 2. Og det er tab completion på det her, så den husker hvilke, så det er veldig bra for oss som ikke kan å skrive. Ser vi på den mappa igjen da, ta borte. Så det er rett og slett bare at de driver og flytter filene, eller lager symboliske lenker. Så det som skjer da, det er at når det står include, så blir selvfølgelig innholdet av den filen bare lest inn og på en måte puttet inn i hovedfilen. Og for de som drev med praktisk programmering, så har dere hørt et annet ord som gjør nesten det samme, som heter import. Som gjør akkurat det samme. Henter inn koden fra en annen modul og drar den inn. Så det er ikke noe sånn kjempemagisk. Fordelen med dette er som sagt at det er himla mye lettere å vedlikeholde enn å ha alt i en fil. Men det er litt uvant. Ta og prøv det her frem og tilbake til dere får det til. Jeg skal ta et lite minutt til. Så her har vi sagt det samme. Så alle filene ligger i etc Apache 2. Og de som er viktige, de er mods available, mods enable, og ports.conf. Skal vi bare sjekke ports.conf, bare for moro. Hva tror dere står der da? Nei, jeg skal ikke spørre om det. Det står 80. Listen 80 står det. Du forteller hvilke porter Apache skal lytte på. Så hvis du har lyst til å ha en superhemmelig, duperduperhemmelig som ingen finner, så kan du be noen om å lytte på 43737. Og det går helt fint. Ja, det må vi nå gjøre da. Det var noe så artig at det må vi prøve. 43730. Ta 33 da, så jeg har sjanse til å huske det. Skal vi se tilbake her. Og så nå skal vi ikke, den er der fortsatt. Nei, for når vi laster, for det første den viste, det var cachen, men når jeg prøver å laste inn nå, så får jeg enable to connect. Og husker dere hvordan vi angir portnummeret i en URL? Kolon, ja, etter domennavnet. Veldig bra. Kolon 43733. Dritkult. Tenk deg en superhemmelig nettsted som ingen finner i hele verden. For det første, hackere gjør såkalt portscanning og finner den der på null time. Det er det, hvor mange er det? 46 000 porter å sjekke. Det tar veldig kort tid. For det andre så er det, så det for å si sånn, det der er det vi kaller security by obscurity, funker veldig dårlig. Å gjemme ting, det er helt uaktuelt. For det andre så er det ikke så veldig brukervennlig å fortelle tanter og onkler at, ja, bare skriv nettadressen, men husk på å ha kolon, og så det der nummeret bak. Det er veldig, veldig dårlig. La oss bytte tilbake. Det som dere
legge merke til i tillegg her da, det at den listen den tillater at du kjører den på nytt. Da kan du lytte på begge portene her. Både for HTTP som er 80 og 443 som er for HTTPS. Så i stad for eksempel, så da jeg prøvde å slå på den der domene med SSL, så kan det ha vært for at jeg ikke har slått på den SSL-modulen. Skal vi se. Og da henger den selvfølgelig. Der. Vi har allerede nevnt at vi har de her to skripta som begynner med A2, og så det vi trenger å enable og disable. Og så stopper vi nå, for nå skal vi etter pausen, nå er det tid for pause, bare gå litt gjennom de vanligste tingene vi konfigurerer. Vi ser jo at jeg allerede har juksa og startet på portnummer, så jeg ligger foran, litt foran skjema. Vi tar pause. Det tar et kvarter, sånn at jeg får spist lunsjen min, så det betyr at det blir 19 minutter over ifølge den klokka der.